er jeg og trener på en slags liten utegym. Her er det to vektstenger som brukes til biceps manual. Benkpress, som jeg sitter på nå. Litt stang. Hang-ups, så er det tau der, og så er det... Og jeg driver på benkpress nå. Skal eventuelt prøve å kjenne opp deadliften den her etterpå. Så det blir gøy. Jeg tror jeg begynner å bli dehydrert, trent for hardt, altså ikke drikke og spise nok, fordi vannet her frossen, så jeg dritkvalm nå, så jeg holder på å kaste opp, så derfor ser bildene jeg ser på dette. Ja. Ok, da skal jeg teste en proteinshake fra Kroatia, så det blir spennende. Ok, den var ganske lunka, men på smak så er den helt ok, ikke noe spesielt. Ja, jeg vil si at egentlig vanlig proteinpulver og blandet kaldt vann er bedre, men det får det bare være. Det var helt oppå. Helt oppå. Ikke så veldig mye sukker, samme som melk på per 100 gram. Og protein så tror jeg det var 10 gram. Nei, det var det ikke. Det er 30 gram i hele greia. Protein, og så var det 5 gram. Så
24 gram sjokolade. Men ja, den var helt ok. Sånn, da jeg på hotellrommet. Som dere så begynte jeg å bli litt kvalm og sånn. Så jeg gikk tilbake hit. Ser at det er ikke noe abs her nå, sånn som det var når jeg var på kutt. Bulken har fått tilbake en del magefett, for å si det sånn. Så jeg trener fortsatt mage hver eneste dag for å prøve å ligge best an til jeg skal prøve å stille. Ser dere der at det er kanskje litt på siden her, hvis jeg drar ned fettet. Så det er under her, men det er det at fettet er i veien. Så trener veldig mye mage.